Velkommen. Vi skal i denne filmen se på praktisk bruk av differensialligninger. Vi skal se på et eksempel fra fysikken som har med bevegelsesligningene og fart og akselerasjon å gjøre. Vi husker kanskje at A var størrelsen for akselerasjon, og i dette tilfellet så sier vi at A er en konstant akselerasjon, og den kan da skrives som den deriverte av V. Vi kan også skrive dv dt for å få det tydelig fram at det er t, tiden t, vi integrerer med hensyn på. Vi kan også få et uttrykk for farten v ved å antiderivere akselerasjonen dt. Den måten her. Og gjør vi det, så får vi uttrykket a ganget med t pluss integrasjonskonstanten c. Vi skal se litt på hva denne C-en betyr, og det vi kan gjøre nå er at vi kan anta at det finnes et tidspunkt T lik 0, og at dette systemet da har en startfart. Så når tiden T er lik 0, så er V lik startfarten V0. Og skriver vi om dette her da, så får vi da at V0, det må jo da være lik A, ganget med t innsatt t lik 0, pluss c. Da forsvinner det første leddet her, og vi ser at v0 er lik c. Og vi kan skrive uttrykket, det generelle uttrykket for farten v, til å være a ganget med t pluss v0. Det er sånn. Og da har vi et generelt uttrykk for farten til et legeme etter tiden t med konstant akselerasjon a og startfarten v0. Så kan vi jo dra dette litt videre. Vi vet jo også at akselerasjonen er jo da den deriverte av farten, men det er også den dobbeltderiverte av strekningen. Og det betyr at farten, det er den deriverte av strekningen. Og da kan vi igjen sette opp et uttrykk for strekningen S, og det får vi hvis vi da antideriverer uttrykket for V, det generelle uttrykket for V, med hensyn på tiden, og gjør vi det, så vil jo det være den antideriverte av A ganget med T pluss V0 dt. Og det blir en halv a ganget med t i annen pluss v0 ganget med t pluss en ny integrasjonskonstant c. Så kan vi igjen si at ved tiden t lik 0, så sier vi at da har vi startposisjonen til systemet. Og da har vi en initialbetingelse som gjør at vi kan bestemme C, fordi hvis vi da skal sette S0, så setter vi da T lik 0, og da får vi en halv ganget med A ganget med 0 pluss V0 ganget med 0. Da setter jeg 0 i stedet for T, pluss C. Og dette her gir oss at startposisjonen er lik C. Da kan vi sette opp det generelle uttrykket for posisjon som funksjon av tiden til å være en halv A T i annen pluss V0 ganget med T pluss startposisjonen S0. Da ser vi her at bevegelsesligningene er egentlig en differensialligning, men de er også matematiske modeller, og den prosessen vi har gjort for å komme fram til disse her nå kalles da å modellere. Så
ved å ta praktiske problemstillinger og gjøre de om til for eksempel differensialligninger, så kan vi da løse mange praktiske problemer.